Vil du oppdatere kompetansen din? Kunnskapsbasert habilitering er et åpent, nettbasert emne. Lær gjennom tre moduler om habilitering, kunnskapsbasert praksis og habiliteringstjenestens oppgaver. Få nye perspektiv. Lær når og hvor du vil. Og del erfaringer med fagfolk fra hele landet. Velkommen til kunnskapsbasert habilitering. Lær mer på RKBU sine nettsider.